Ja, i dag er vi kommet til den 22. april. Og klokka den er faktisk 11 blitt. Så jeg sitter nå opp på Dokka i Holmedal og har gått opp da for å gå opp ranen på østsida. Og der er det kjempeflott å gå opp. Det er en nydelig utsikt ned til Holmedal. Så nå ser vi inn Dalsfjorden her. Rivedal og se bakkevatten her nede og inn til Flekkefjorden her. Så den og sjøs av Bleia og Hetrenipa der inne er noe val og Søndre Nordic Ringler og Storresten ser vi. Her fremme er jo da Bakkefjell og litt for høyre der, Blåfjellsåta og Blåfjellet. Så Hekketfjellet der midt i nå, der er litt mer snø, så er nede mot Syklebergvatnet der, Svarthamran og Skålfjell. Og her borte er jo da Moldura. Den ligger der jo alltid mest snø på. Det var jo bare helt utrolig flott i dag også da. Det er nesten ikke et vindpust. Så vi øyene i Flore og nede til Mjåset, og så er det Stavnesvatn Høgeheia der midt i. Her er vi ute til Tviburg, og så har vi da Skrevarden og Atle Nipa som jeg var på i går. Alden, ikke jeg har sagt. Sauesund og Gjervika. Askål. Lammetun ute, ja. Lutlandet. Sørre til Solen og Gulen. Bjørlanger og Eika og Heile. Nå til Strømsnes her. Nå sitter vi i Holmedal akkurat herifra da. Den ligger nede om kanten her. Nå ser du, det ligger litt snø her nede på ranen da. På øverste partiet var det litt snø. Den var jo blaute da. Og blir til dal igjen. Og da har vi tatt runder herifra i dag også. Jeg vet ikke hvor tid jeg var sist. Jeg vet ikke så lenge siden da. Ja, men da... Får de fortsatt en fin dag. Hei.